Hei, kjærlighet, ja. Nå skal jeg bare vise dere en basic, eller det er ikke basic, det er knall oransje sminke. Faktisk har aldri brukt den fargen på meg selv, så det kan bli litt spennende. Men først så liker jeg å ta foundation rundt øyet mitt. Nå har jeg litt sminke på meg, for vi har testet litt med kamera og sånn. Men jeg liker i hvert fall først å ta foundation rundt hele øyet. Før pudder faktisk, for da kan jeg matte det litt ned med pudder. For da sitter øyenskyggen mye bedre, synes jeg. Jeg liker å ta litt over, og så liker jeg faktisk å ta litt lys oppå nesen. På grunn av at jeg liker at nesen er litt lys. Tar jeg rundt på det andre øyet også. Rundt hele. Også hvis du har mørke ringer, sant? Så må du finne den som passer best til din hudtype. Og hvis du har mørke ringer og sånn, så tar du rundt og rundt over og ja, får det godt utover. Så liker jeg å bruke, jeg bruker det samme som ID sitt. For dette er franché. Franché synes jeg er mye bedre enn ID, for ID er litt sånn, det drysser litt. Dette er fast, det er helt naturlig, og på min hud så synes jeg at det ser veldig naturlig ut. Denne har jo vi på jobben, men selvfølgelig du skal ikke ha den helt sånn hjemme. Men det som er viktig, det er at du finner den som passer din type, din hudtype helt perfekt. For hvis du bruker for mørk eller for lys, så blir det helt feil. Bruker du riktig, så blir det veldig bra. Og liker at det er litt lyst. Og jeg bruker ikke mye pudder faktisk, jeg bruker bare litt grann. Men jeg liker å bruke litt rouge, for jeg er ganske bleik. Jeg soler ikke meg. Så jeg tar litt rouge i kinnet. Litt lyst først, og så litt rouge etterpå. Før jeg begynner med øyenskyggen, så tar jeg alltid litt svart kajal. Inni. Og litt oppå. Og det gjør jeg litt etterpå også. Jeg liker å ha litt markerte øyne. Så nå har jeg ingenting på brynene mine, for de er jo ganske mørke, men jeg liker å mikse litt. Enten bruker jeg penn, eller så bruker jeg sånn. Så bare tegner jeg på. Bare for å markere litt. Dette her er, igjen jenter, testsmyke. Så tar jeg rundt. Og hvis du synes det blir for mørkt, så er det bare til å duse av litt. Altså nå synes jeg de kanskje blir litt for mørke, men da bare koster jeg litt vekk. Med den. Ser du det? Bare for å få litt jevnere resultat. Det blir mye bedre. For dere søler dere mye med øyenskyggen, vent litt. Det gjør jeg. Så da kan dere ligge litt sånn løs pudder. Bare akkurat rett. Bare akkurat under her. For det kan du bare koste lett vekk etterpå. Ligger de bare lett under sånn. Det får du kjøpt overalt. Dette er make-up store. I dag skal jeg vise deg veldig, jeg er veldig glad i, vi har jo veldig mye fine øyenskygger her på jobben. Men jeg skal vise dere, jeg er veldig glad i make-up store. De er veldig knalle, og de holder hele kvelden, det er jo rådig viktig. Han er knalloransje. Og den ligger jeg på hele. Sånn, du ser jo det, jeg drysser litt. Men jeg skal duse det over litt etterpå. Jeg har aldri brukt den fargen her, så dette blir nytt for meg også. Det er grådig stilig å jobbe litt med nye farger, synes jeg. Du ser at jeg tar ganske godt på. For at dere skal få se forskjellen. Ser det ikke ut? Så tar jeg en litt større pensel. Nå kan jeg vise dere skikkelig på ett øye, så får dere se. Altså, nå ser du at jeg har lugget ganske mye på. Og da tar jeg den penselen for å få fine og jevne overganger. Tar jeg den penselen. Det viktige er at penselen er rene.
ta de og sånt, at du bare duser den utover, sant? At det blir fine, jevne overganger. Men det, hvis du skal eller veldig ekstremt, så jeg skal vise deg da, så ligger du litt øyenskygge under øy. Men speilet veldig langt ifra, så jeg må gjette meg litt til, men liksom for at dere skal få best mulig resultat. Da ligger jeg litt under øy. Du ser jo at det veldig ekstremt. Ja, nå har jeg sølt litt, men jeg vil at i dag vil jeg vise litt glitter, og da tar jeg, det er bare til å spørre denne fra Make-up Store, jeg bare tar litt sånn bare for at glitter skal holde. Det var jo litt glitter i denne også, men jeg vil at det skal ligge ganske mye glitter oppå lokket. Du må ikke ha noe så at glitter kan holde fast. Da tar jeg glitter fra Make-up Store, det er dødsgod. Ta litt foundation på kosten hvis du vil at det skal ekstra holde. Ligg det oppå. Det går litt stille. For det holder glitter. Sånn som under her og alt det der, det tar du bare vekk etterpå. Med sminkefjerner og sånt. Så skal jeg feste på vipper og sånt, så får du se. Helt siste resultatet. Likte du det? Ja, her. Nå har jeg sminket begge øynene. Det er ganske mye, drastisk. Nå skal jeg feste på vipper. Det som jeg gjør, at det er penne smør og svip. Nå klipper jeg bare tuppen, ser du den? Litt grann, for det er litt for stort til meg. Her er lim. Nå bruker jeg faktisk henne smør og slime. Det pleier jeg aldri å gjøre, men vi hadde ikke den andre. Jeg bruker egentlig Make-up Store sin lim. Den den beste. Vent litt før du limer dem på. For da har også limen har suttet seg litt på selve vippen. Og da holder de mye bedre. Mye lettere å sette dem på. Veldig bra. Lyfter litt. Nå tar jeg på vippene. Jeg foretrekker Make-up Store sin lim. Jeg gjorde for 2 sekunder. Hennes smørslimen sin er kjempegod, men jeg bruker litt lengre tid å feste den. Så nå tar jeg litt mascara. Jeg er nødt til å ha litt mascara på falske vippene. For da får du litt mer løft på det. Og helt til slutt, Chanel sin lipgloss, den jeg helt avhengig av. Den holder veldig godt på lippene. Den gir veldig god farge. Og det nummer 65 hvis det noen som lurer. Alt annet jeg brukte her kan du få kjøpt her. Utenom Make-up Store sine produkter da. Jeg synes det ble ganske stilig. Hva synes dere? Jeg likte det i hvert fall veldig godt. Hei, dette er sluttresultatet. Likte dere det? Jeg synes det var veldig bra. Det var veldig mye glitter også. Men dette er stilig når du skal på byen. Øyenskyggen, Sunrise, kjøp på Make-up Store. Og glitter er Venus. Jeg synes dette var veldig stilig. Dette er litt som tips på hvordan dere kan gjøre det. Jeg håper dere likte det og fikk veiledende bra på hvordan dere skal gjøre det hjemme. Det er det som er viktig. Og at dere kan bli inspirert. Så vi håper vi snakker snart. Ha det! Ciao!
Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keys, this silly game we play. Now look at this. Madness, the magnet keeps attracting me. I try to run, but see I'm not that fast. I think I'm first, but surely finish last. 'Cause day and night, the lonely stoner seems to free a